Şey kaldırırsa Gomez. Kaldırırsa Gomez. Yo buddy. Hei folkens, og hjertelig velkommen til min kanal. Vet du, det har kommet så mye nytt og så mye fett stash i Fortnite nå, som er rett og slett bare dør etter å få i taket. Og det er nettopp det vi skal ta og gjøre i dag. Ok, jeg har lyst til å gå bananas, jeg har lyst til å gå helt kokos i huvudet, sånn som jeg fra før i banen sett. Jeg har lyst til å dra til Tilted Towers, galskapens by. Ok, jeg vet at det er masse her, det bruker alltid å være masse her. Er det der en big boy? Det er da en big boy, nydelig. Skal jeg kjøpe meg? Ok, la meg få til å lande, kompis, det der var unødvendig. Han er sånn garret til meg nå, bare følg med. Han hoppet sikkert ned, bare for å ta meg ut da. Så utrolig til at han begynte å skype på meg når han var allerede oppe i lufta. Snakk om å være desperat eller få kills da, hæ? Skikkelig desperat på å få kills når du gjør det der. Nydelig. Der har han ut. Kjempebra. Han fikk ikke skuddet der, altså. Det er veldig bra. Det ble jeg veldig glad for at han ikke gjorde, for da hadde det vært ganske fort. Eller rimelig fort, kan vel så ta og si det. Skal vi se. Hei. Hei, hei. Hva er nede der? Hva er her? Nice. Chuggen er våres, folkens. Chuggen er våres. Ei, den her er gromt, ass. Det her er gromt. Ok, vet du, jeg vil egentlig ikke fortsette hvis jeg ikke har en shotgun, da. Jeg må egentlig ha en shotgun for å fortsette nå. Jeg merker at jeg er ikke trygg i det hele tatt hvis jeg ikke får tak i denne shotgunen. Ikke folk heller. Han er oppi her, ja. Nice. Fikk ut han. Bare kobre for det her, egentlig enkelt og greit. Tar jeg big boyen her nå. Har en skjøgjøgg, altså. Har en skjøgjøgg. Må bruke en ganske... fornuftig. Ganske beast, da vil jeg si, ass. Den her er ganske så beast. Men hva greier jeg med å utestenge meg, da? Jeg får lov til å bli på mora en gang, jeg. Ok, så jeg skal prøve å ta ut, eller jeg må ta ut den siste personen, da. Let's go, boy! Det er flere her, vet du. Det er flere her. Jeg vet det. Jeg så det. Det er flere her. Det var ikke den siste, nei. Det var ikke den siste, jeg. Let's go. Impact grenades, også. Nei! Og så klart, det er akkurat ikke å komme meg tilbake, vet du. Ok, hva har du skal, kompis? Hva har du skal, kompis? Ja, buddy! Åh, det er morsomt her. Nydelig. Nice. Sling down. Jeg vet liksom ikke hvordan jeg skal spille her. Nice, herlig. Dårlig spill, Fredrik, men greit. Fy da den bomma der så masse ganger som han gjorde, for nå spilte jeg veldig, veldig dårlig på den der også. Men det var intensivt, det var morsomt, det var utrolig morsomt. Og det, jeg elsker den impacten din, ass. Den impacten din er så morsomt bruk, jeg digger den. Nice, det nå, og så får vi hangen ned. Ei, det er en del loadout her. Dette er en super del loadout, og vi er innenfor. Og så ned på vei. Fint. Skal jeg sniper, eller den der? Vi tar den her i stedet for, vi gjør sånn. Gjør vi den her i fin 18, ja. Øy, hva får airdroppen her med også? Det er bra, da. Hæ? Det er skikkelig bra. Vi har 100 HP, vi har 100 skjold. Vi har ikke så veldig mye materialer, men det går bra. Det går fint. Sånn. Skal vi ta med den der? Kanskje vi finner fett inni der også? Kanskje vi finner fett airdroppen? Se sånn jeg bygger, da. Herregud, jeg bygger som en galing, jeg. Yeah, boy. Give me something good. Ok, nice. Dette kan jeg digg. Jeg liker det her. Veldig fin airdrop. Veldig mye fine ting. Nydelig. Ellers da, er det noen andre fine ting som er her. Airdrops, ser jeg det. Ja, jeg var dårlig med det, ass. Også dårlig med materialer, og det er ikke bra. En ting som jeg trenger noe bedre skyldig, det er materialer. Hele tiden. Alright, boy. Det ble stilt, ass. Det ble skikkelig stilt. Jeg er faktisk innenfor, og jeg har high ground. Noe som er nydelig at jeg har. Hvor kommer folk eventuelt å komme fra? Det er egentlig som jeg bare tenker på nå. Bare tenk et steg fremover hele tiden. Altså hvis jeg står på toppen her, hvor er det egentlig folk vil komme fra da? Her er folk her i hvert fall.
Det er greit, det er fint å høre. De alle sammen kommer til å tilte, vet du, etter hvert. Hør dem. Ok, nice. De er på der. Herlig. Lokalisert en i hvert fall, og en airdrop. Det er ikke dårlig, ass. Det er ikke dårlig. Oi, vi traff nå. Vi traff nå. Vi traff en stygt. Vi traff en stygt, ass. Nei. To HP. Du heller med han her, ass, kompis. Du er skikkelig med han der. To HP. To HP. Med to HP. Åh. Med to HP. Jesus Christ, jeg bare. Jesus Kristus på det hellige korset i Jerusalem. Ja, det var syv knappene. Selvfølgelig så kjenner jeg en fyr etterpå, vet du. Selvfølgelig så gjør jeg det. Hvor mange ganger har skyten da? Hvor mange ganger har skyten da? Jesus Christ, hvor mange ganger har skyten? Fy flate altså, herregud, 8 HP igjen, det er jo ingenting. Det er jo absolutt ingenting. Den der er så sur altså, den der er så sur. Men, det var i hvert fall veldig spennende. Herregud, jeg synes det var en veldig, veldig grei match. Veldig, veldig morro match. Jeg kan ikke ha med victory hver eneste gang, så tenker jeg skal ta avslutte episoden her. Hvis du likte den, så gjerne legg en tommel opp, gjerne legg en kommentar i kommentarfeltet, og gjerne abonner på det her musikk gjort det før av. Så snakkes vi senere, ok?